Skal du liksom drepe meg nå? Ok, skyt meg da. Skyt meg. For jeg vet at du ikke tør. Du er en pyse og du er helt patetisk. Akkurat som moren din var. Scarlett, du vet du må gjøre noe med det, ikke sant? Jeg er seriøst bekymret for deg, og hvis du ikke gjør noe med det, så må jeg gjøre det. Alex, vær så snill ikke bland deg. Jeg har sagt det 100 ganger. La oss bare lese. Du har sagt det 100 ganger fordi det har skjedd 100 ganger. Hva har skjedd her? Vet du hvem som akkurat ringte? Læreren din, for faen. Hun sa, åh, Scarlett kom på skolen med et stort blåmerke, bla bla bla. Hva sa jeg til deg? Jeg sa du skulle dekke det med. Vet du hvor mye trøbbel jeg kan få, og hvor flau jeg blir? Flaut for deg. Det er jeg som må gå rundt på dette blåmerket. Hva var det du sa? Hei, slutt! Du, Scarlett. Ansiktet ditt. Nei, det er ikke. Hvorfor er du på skolen i det hele tatt? Alle kommer til å se det. Jeg fikser det. Vi hadde en stor krangel. Det kommer til å gå bra. Nei, det sier du hele tiden, men se hvordan det går. Jeg føler meg som en elendig venn som ikke får gjort noe. Og hvordan skal du fikse dette? Jeg vet hva jeg skal gjøre. Bare stol på meg denne gangen. Jeg skal få en slutt på det. Du er sen. Igjen. Skal du liksom drepe meg nå? Ok, skyt meg da. Skyt meg. For jeg vet at du ikke tør. Du er en pyse og du er helt patetisk. Akkurat som moren din var.